hadde liksom en sånn teori på at jeg skulle lage en vlogg en gang, ass, men det kommer aldri til å skje. Dritfett. Jeg skjønner ting som er nice å ha. Når du bare plutselig ser tilbake, hva faen er liksom en bra video? Det er ikke vi så bra når du står og sånn der. Nei. Og jeg prøvde å gi deg et kamera i hånda før, det var jævlig dårlig. Ja, jeg vet, lite borte her nå, men hva til faen. Det er 5 min til baggen kommer, så det er ikke noe annet å gjøre enn å ta seg en kaffe, da. Jeg må jo ned i vekt. Bryting er jo selvfølgelig mer enn at det er vektkassidrett. Til Tyskland etter en røff treningsuke i Oslo. Ikke at kroppen er terningkast 6 liksom, men jeg tror det skal gå. Så vi kom seg på pyjamasflyet på en lørdag, og så gjør jobben. Så får vi se. Da skal jeg kjøre minibuss. Oi. Til. Jeg skal kjøre minibuss til Kroatia. Jeg er i Tyskland nå, så jeg skal først kjøre til Østerrike, og så til Slovenia, og så til Kroatia. Høres jævla langt ut, men jeg tror ikke det er mer enn en 6 timer, faktisk, da. Så det er nice. Matchen i går gikk bra, vant 4-1. Men jeg har mest sannsynlig fått strekk eller en annen type muskelskade i tricepsen. Så jeg klarer ikke å løfte venstrearmen min. Nesten. Kommer nesten ikke inn bilen. Jeg klarer nesten ikke å løfte venstrearmen min. Og det er veldig uheldig når jeg skal på 5-dagers treningsleir nå. Og jeg har finale i Bundesligaen i Tyskland igjen om 6 dager. Så akkurat nå er jeg litt usikker på hvordan det her blir. Om jeg ser på en lengre skadeperiode, eller om jeg er good igjen om en uke. Jeg fikk anbefalt å dra hjem til Norge og ta MR, men da ryk både en ukes samling og første finale i Bundesligaen. Så det frister egentlig ikke. Pluss at for alt jeg vet kan det være bra om 3 dager, så jeg har bestemt meg for å kjøre til Kroatia nå. Prøv å trene. Hvis jeg ikke er bra på onsdagen, så flyger jeg hjem til Norge og tar MR. Så det er bare å krysse fingrene, ass. Benja plutselig. Det blir en liten snack her. Noen greier her. Vet ikke hva det er. En liten kaffe. 2 timer igjen. Eller litt over 1,5. Så har jeg vært i 4 land på en dag. Det blir ikke noe bra. Jeg vet ikke om det kan telles, men jeg skriver noe på CV'en i hvert fall. Jeg prøvde å gi deg et kamera i hånda før, det var jævlig dårlig. Touchdown Kroatia. Han er Kroatias koseligste lytter. Touchdown Kroatia. Han er Kroatias koseligste lytter.
Dag 1 på somring. Liten rusletur på langs kaja her. Starter alltid dagen med det. 10 minutter ganger før frokost. Noen dogger det i treningsdagboka samme dagens første økt har jeg hørt. Men det er ikke... 1 av 3 økt i dag. Jeg vet ikke, jeg tror jeg har begynt å vlogge bra. Jeg er litt usikker. Kameraet går da, så du må bare snu deg. Det er bare å snu deg? Ja. Ok. Jeg vet hva faen jeg skal gjøre. Jeg har liksom ikke... Har du fingeren foran din sa her nå, tror du? Nei! Nei. Hurricane i boks. Men det er ingen som vet hva hurricane er uansett, så spiller ingen rolle, kan vi si her. Bra det. Jeg synes vi har en feil. Knebøy og flaskehopp. Ja, det var ikke... Ja, dag 2 på samling i Kroatia her. Tricepsen er fortsatt ganske fucka. Så hver morgen nå, så er det opp og rehabbe. Begynner å bli litt bedre, men det er langt ifra bra nå. Det er litt kjipt. Veldig bedre enn i går da. Man satt liksom ikke pris på hvor digg det er å være skadefri før man har noen sånne små ting som bare går og plager deg, eller? Det var kanskje litt idrettens natur da, toppidrettens natur, at man har det. Det er alltid noe, ass. Egentlig match i helga, Bundesliga-finale, så det blir jævla uheldig om det her ikke gror som det skal nå. Faktisk, jeg skal prøve meg på brytematta nå om en times tid. Så får vi bare se. Det er tirsdag i dag. Matchen er på lørdag. Treningssamlingen er jo i full gang. Startet med dobbelt brytøkt i dag. Så det er liksom, det understreker bare det nok en gang da, at du kan alltid ta en plan, men til siden og sist så må du bare være flink til å adaptere og tilpasse deg det uforutsette, for det skjer alltid, ass. Så det her skal vi bare ta med et smil, faktisk. Hvor kjører du hurricane, Felix? Klokka 5, tipper jeg. Det gikk greit å bryte i dag, selv om jeg strekker tricepsen. Har du strekk i tricepsen? Ja, jeg har strekk i tricepsen, ja. Se. Jeg fikk det i helga. Jeg har noen tunning, altså. Faen. Jeg visste ikke om jeg kunne trene bryting i dag, men det gikk jo kjem. Det gikk jo kjem. Det var jo bare så seg ut, oppe på sykehus, for jeg kan kjøre to økte. Fridag, skulle til Trieste, Italia. Ingen hadde med pass. Nå tusler vi i regnet i Pula, Kroatia i stedet. Men skal vi sitte med en cappuccino og en burrata pizza, men nei, ikke nei. I dag! Nei. Fint her også da. Oi. Åh.